Midt i sentrum av Ålesund finner du Brosundkvartalet, kurs, konferanse og selskapslokale. Når våre kursgjester ankommer, inntas kaffe og te i salongen. Kurslokalene våre gir foreleser god kontakt med publikum, og vi har god og frisk luft hele dagen. Til lunsj serverer vi enten varmrett eller koldt bord, og dessert med kaffe etterpå. Vi her på Brosundkvartalet ønsker deg hjertelig velkommen til oss.